Hvordan er det å knuse alle normene her i dag? Ah, det er jo alltid gøy å vinne, og spesielt når det er NM og du kommer fra Skottland og det ingen forventer at du gjør det bra. Da blir det ekstra gøy. Ah, fornøyd da. Hva tenkte du når du satt i en rykk i den siste bakken her? Jeg tenkte ingenting. Jeg tenkte bare at jeg hadde litt vondt i beina. Jeg visste ikke hvor langt alle var bak meg, så jeg måtte bare kjøre på. Så kom jeg ned inn i stadion, og så jeg på storskjermen at jeg hadde luke. Så det var en ganske deilig følelse å se at jeg hadde luke og visste at jeg kom til å ta seieren. Det var jo bra det. Og nå blir det OL. Ja, det blir OL nå, ja. Så prøv å gjøre det samme der.